God dag alle sammen, og hjertelig velkommen til Vigdalen. Mitt navn er Fredrik, og i dag er vi tilbake inne på GTA 5. Det ser ut som dere elsker de her GTA-videoene, og det setter jeg veldig, veldig stor pris på. Men i dag skal vi ikke tulle rundt, vi skal nemlig ta og prøve ut det her, det som heter Special Race Series. Vi skal ta og prøve ut det i dag, så da og klikke på noe og joine en match. Så vi er snart inn i gamet, husk å legge en tommel opp hvis du liker videoen her. Hvis du finner alle sammen underholdende, tar da og legge en kommentar også, det setter jeg veldig, veldig stor pris på. Så da, folk, så vi bare å kjøre i gang med videoen. Da er vi inn i racen Runner 2000. Jeg skal ha blå farge siden at det er den fedeste. Red Gold Suitman. Ok, vi har ikke så mye tid på velg. Ok, det går helt fint, skal vi se. Jeg er i alle fall klar til å spille Special Stunt Races, eller hva enn det her greiene her heter. Jeg håper dere liker det. Dette er vel alle de nye bilene og dere her greiene her også. Jeg er i alle fall super, super spent. Jeg skal i alle fall knuse motorene. Jeg skal knuse ned de støvlene. Det skal jeg vette meg å gjøre. Ingen slår en trønder, vet du. Skulle ha det rett trønderbarten her i mustasjen, men det har altså absolutt ikke. Et activate jump, det til deploy, the vehicle parachute. Ok, den er grei. Da kneller vi på. Kom igjen nå, vi kjører på. Pass dere. Pass dere, nordavind skal foran dere. Nordavind skal foran. Der, og så nå skal vi hoppe. Skal hoppe nå? Nei, vi skal ikke hoppe ennå. Ok, nå. Nei, nå skjønner jeg meg der. Flytt deg. Flytt deg. Kan vi rekke fingeren den? Du kan heller ikke rekke fingeren den. Oh, god damn. Oh, god damn, god damn. Oh, nei, nei, nei. Ikke noe frontflip her, nei. Ikke noe frontflip. Ikke noe frontflip. Men vi skal ned. Vi skal på første plass. Vi er like forslått. Der, ja. Nailen. Jeg er nailen. For å være en person som ikke spiller så veldig mye... Mye av dere spiller her, så nailer han oss. Vi er tilbake til Matrix, nydelig. Dette ser jo kjempebra ut. Åh, hvor mye jeg digger dere gamemoden her. Eller hvor mye jeg digger dere spesielle greiene. Så si whatsoever, jeg aner ikke. Nei, nei, nei. Skynd deg, takk, takk, ja, ja. Takk, tusen takk. Takk, dæven. Kom igjen, elsker dere, gutta. Kom igjen, elsker dere, det her er det, det er sånn det skal gjøres. Det er sånn det skal gjøres. Altså, hallo. Jeg skal ikke klare å slå meg med her, skal han da. Nei. Ikke helt tatt. Er det noe vi skal ta opp parachuten? Det skal, vet du. Ok. Og vet ikke hva slags triks jeg må gjøre for å komme videre. Men, kan vi gå oppover? Jeg har aldri testet denne bilen her før, men denne var i hvert fall dritstille. Wrong way. Skal vi... What? Wrong way, hva mener du, brorsan? Femteplass. Hva har jeg gjort feil nå? Hva har jeg gjort feil nå? Jeg har jo... What? Jeg har gjort feil, tydeligvis. Ok, da må jeg respawn. Det var ikke så veldig bra. Jeg var jo på førsteplass, men man skulle liksom knuse alle sammen. Men det gikk ikke. Nå er jeg på 7. plass, jeg er på 6. plass. Jeg var jo egentlig på første. Nei, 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 nei. Hva er det for noe da? Hva for noe tullball er det her? Jeg skal sikkert gjennom den ringen som var, skal vi se, og hopp, der. Oi, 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 for langt over. Dette, folkens, det er sånn at det blir gå, ta utrolig lang tid. Skal vi se, det er ikke bare jeg som feiler, ser jeg. Jeg hater det. Så det er veldig, veldig godt å se at det ikke bare jeg som feiler. Skal vi se her nå? Kom igjen, hopp ut nå. Der! Sånn! Ringen, ringen, ringen! Nydelig! Nå snakker vi, vet du. Nå snakker vi. Jeg vet ikke om jeg klarer å komme meg på den første plass nå som jeg så langt unna. Det er allerede folk som har kommet seg utrolig langt. Men dette var jo kjempestilig. La meg vite i kommentarfeltet om dere også har prøvd dere her. Jeg digger det. Jeg har super lyst til å få med andre utfra på dere her, for dette var jo dritstilig. Da er jeg på banen, og da er jeg klar for å knuse alle sammen. Skal vi se at det er ingen som kommer ut av røret der. Nå synes jeg at de er et... Ja, de er et stykke unna. De er det. De er et langt stykke unna meg. Oi, nei, nei, nei. Det er fighting om førsteplassen skjer i alle fall. Så absolutt. Oi! Wow, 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 wow! Skal jeg ned, kanskje? Åh, nei, det skal jeg ikke. Jeg skal gjøre sånn. Sånn skal jeg gjøre. Det der var nærme. Det der var supernærme. Nå skal vi opp den svære, svære tunnelen her. Vi ser om vi kan gå i first person bare her nå. Det var jo egentlig så fett å spille first person bare her, faktisk. Så jeg vet ikke helt på hva som er greia med akkurat de nye greiene her, eller den lille game-on her. Det var i alle fall utrolig morsomt. Det finnes sikkert veldig mange andre baner til det. Dette føles mest som noen custom-greier som andre folk har laget. Og det er sikkert også. Hoppe der. Sånn. Jeg tror det faller seg med en. Kjempebra. Kjempe, kjempebra. Da skal vi rett nedover. Vi skal rett ned til den grønne der. Og den klarer vi jo ikke da, hvis vi fortsetter oppe i luftet her nå. Men vi er på 7. plass, gjelder nå. Vi er ikke på 8. plass lenger, så vi må si at vi har kommet oss i hvert fall litt lenger. Jeg lurer på om vi ikke er vi... Altså, ødelegger vi, krasjer vi hele bilen, så bare datt ned fra nå. Sånn. Der. Jeg spiller bilen med. Det gjør den heller ikke. Ok, men jeg må tilbake her da. Jeg må sånn og sånn nå. Kan jeg kjøre. Nei, vet du, de er på toppen der, så de er et sekund av meg. Jeg tykker jeg har sjans heller, men det er et pusteplass, og det er jeg veldig glad for. Der, ja, nå snakker vi, folkens, nå snakker vi.
Ok, men hva skal du si da? Kom alle på pallen på en topp tre. Høres det bra ut eller? Tror ikke jeg klarer det, men jeg skal ikke tro, man skal vite. Eller man skal få håp. For å se det sånn. Ja, ok, men da vi tilbake. Da vi på løp nummer to. Og han datt ut. Kjempebra. Da vi på sjetteplass, vi på sjetteplass. Vi kommer oss på sjetteplass. Oi, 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 oi. Dette er store greier, folkens. Dette er store greier. Sånn. Kan jeg prøve å, hvis jeg gjør sånn og sånn, så hopper jeg. Nei, ok, det var ikke en lur greie. Det var ikke så lurt, i det hele tatt. Vi nærmer oss snart endpointen her nå, så vi må hoppe opp der. Og så, oi. Frontflip, skal du ta frontflip? Ja, vi tar frontflip. Kjempebra. Nailer jeg frontflipen også. Fikk 50 RP på det også. Nydelig. Kjempebra. Dette er jo dritfett. Ok, nå syker jeg den fanteplassen, altså. Nå syker jeg den, så det synger etter også. Æsj, eller så han der? Jeg tror ikke jeg så han, men jeg tror han er rett foran meg, han som er på fremdeplass. Han skal i hvert fall ta igjen, det er målet mitt nå, å ta han igjen. Det skal jeg søren meg klare også. Og da vet du, nå er vi tilbake her igjen. Den plassen her liker jeg egentlig ikke. For at jeg var egentlig førsteplass her, men jeg feilet på han. Sånn da, nå, der ja. Stimbra. Og så ser jeg han som er på førsteplassen her, tror jeg. Der ser jeg han. Han er langt unna. Skulle nesten ha juksa, vet du, på en eller annen måte. Skulle ha prøvd å jukse. Men det får jeg til, for jeg må jo rundt den her for å komme meg gjennom checkpointsa. Hvis ikke, så blir det juks, og det er ikke bra. Jeg vil ikke jukse, men fanteplassen er ikke her da. Han skjøt jeg, han var langt unna. Hvor mange løp det egentlig er, det vet jeg, men det er sikkert best av tre som det vanligvis bruker å være i vanlige løp. Sånn, tar litt en toko drift. Håper i alle fall jeg klarer å komme meg og ta inn på han, eller som er fanteplass da, det håper jeg. For nå er jeg bare på lurk, jeg vet ikke noe spennende dere her. Men, det kommer i alle fall flere videoer av dere her, for dette var superfett, og jeg har superlyst til å spille mye mer av dere her morsomme greiene her. Så her var jo han som var på førsteplass da, mens jeg var oppe i lufta. Og han har kommet seg veldig langt nå, jeg er sikker på. Men nå er jeg sykt lei av å være på sjetteplass. Nå vil jeg virkelig ta igjen de andre han, og de ser ut som er et stykke unna meg også. Ja, de er et stykke unna meg. Men, det er bare en liten feil som skal gjøres. Så er det rett ut igjen. Så er det rett ut. Da har ikke de sjanser, vet du, for jeg har store mål om å ta dem igjen. Kan vi se, nå er det tid for at jeg kan droppe da. Her er det tid for å droppe. Sånn, her dropper jeg. Så bare jeg har super mye tid på det. Jeg orker ikke å være i fallskjermen der, vet du. Jeg kan bare kutte fallskjermen og hoppe ned. Men, nå ser jeg det. Til høyre for meg nå, så er ikke han der her andreplassen. Eller femteplassen, han er ikke så veldig langt unna meg heller. Han var mye mer lengre. Han var nesten en hel runde foran meg. Eller ikke en hel runde da. Men han var veldig... Oi, skal vi se. Nei, skjønne dere. Skjønne dere. Nå kan jeg bare... Jeg får jo faktisk RP for å gjøre feil. Kjempebra. Han er ikke sånn unna meg. Det er målet mitt. Kom på femteplassen nå. Det var det ikke. Nei, det var det absolutt ikke. Det var det absolutt ikke. Den ble ferdig før meg. Ok, greit det. Kan jeg gjøre ferdig da? Eller, det er kanskje ikke så veldig nytt. Men det var han der som vant. Shrimpy Nugg, eller hva den heter. GG's er bare min første special race stunt greier på kanalen min. Eller første gangen jeg har gjort det. Sjetteplass, jeg kommer ikke vann på åtteplass. Det er jeg veldig glad for. Jeg tar liken der, så er jeg sikkert klar for en ny runde. Hvis det er flere som, eller hvis de skal ta en runde da. Alright, herlig, da er vi tilbake på sikkert en av de samme greierne. Oi, her kan vi bytte drakt eller pakka. Jeg skal ha dress. Jeg skal være litt sånn classy. Jeg skal være skikkelig classy og ready. Jeg bette 500 kroner på her, sånn til å vinne en gang i meg. Ohoho, så morsomt. Hva som skjer nå? Hva er det som skjer nå egentlig? Og hvilken bane er det vi er på, sier jeg bare. Og vi er nesten bakerst. Ok, da må jo vi ta virkelighetsspurten her også. Og der, da kjører vi. Kom igjen nå. Åh, folk har jo boost og hele pakka. Flotte gøy. Nå skal jeg først, sier jeg bare. Hvordan klarer jeg å styre den her da? Hvordan klarer jeg å styre den her, kjære her? Jeg kan ikke styre den! Jeg kan ikke styre den! Jeg klarer å styre den. Sånn. Kjempebra. Når jeg er liksom klar for å komme ned av da. Der da. Ok. Ok, jeg kan åpne den og lukke den, ja. Ok, ja, men da er det jo greit da. Hva for noe greit? GTA har jo bare blitt superfett da. Herregud, jeg kan ikke si noe annet heller. GTA har jo blitt mega rått. Sånn, alle kompis. Oh, Tokyo Drift, Tokyo Drift. Klarer jeg å ta det da, tror du? Det skal jeg virkelig klare. Fløtt deg, kompis. Fløtt deg. Fløtt deg. Jeg kan ikke kjøre opp i rumpa på den, vet du. For nå skal jeg ta den igjen. Super smooth. Se her da. Vi snakkes, brorsan. Vi snakkes. Vi snakkes, kompis. Vi snakkes. Å, han kommer til meg. Han kommer til meg. Bare rett frem. Ai! Seriøst, han tok meg igjen. Han tok meg igjen. Lille luringen der, han tok meg igjen. Jeg aner ikke hvordan han tar meg igjen heller. Bekke fremover for å få mest fart, og så rett ned.
Kjempebra. Kom igjen nå. Rett ned, vi skal få den igjen, vi skal ta den igjen. Og så toppe, flytt deg! For en luring. For en luring, jeg skulle ikke kjøre på den, så jeg bare. Kom igjen nå, vi klarer å komme oss opp, Jutva, vi klarer å komme oss opp. Nydelig. Kjempebra. Vi hadde ikke nok fart å komme oss opp der, ikke så veldig bra. Vi har på setteplass. Vi er, oi, det er mange folk som er med her også. Å herregud, det her er farlig. Det her er jo skummelt. Men jeg kan prøve å gjøre det samme som en rosa gjør. Det kan jeg prøve å gjøre da. Hvor er vi igjen? Hvor er vi igjen? Hvor er vi igjen? Jeg hater når det der skjer. Kjempebra. Vi er ikke så langt unna fjerdeplassen heller. Eller fjerdeplassen, men vi er ikke så langt unna der. Vi er ikke så langt unna, vi er ikke så langt unna pallerplass, folkens. Kjør på, sier jeg bare nå. Kjør på. Kom igjen nå. Gønne på nå, Fredrik. Gønne på. Vi har ikke sett sekund å miste heller. Vi har, vi skal spare så mange sekunder. Vi skal spare oss sammen. Vi har ikke noe mist egentlig ikke. Der hopper vi der. Tror jeg nok er veldig, veldig bra. Stuntcam. Det var ikke lurt. Oi, ikke det heller. For å si det sånn. Kan jeg glide forbi henne? Det tror jeg heller ikke. Men i alle fall, jeg kommer meg inn på nå. Jeg kommer meg inn på henne. Og der er vi inn på banen igjen. Kjempebra. Hvor langt tar vi? Der da! Hvordan tar du meg igjen? Hvordan tar du meg igjen? Nei, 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 nei. Hallo? Hallo? Nei. Hallo? Kødde du? Vi skulle jo frem med en plass, vi skulle ut bak plass. Men hvordan tok du meg igjen da? Hvordan tok du meg igjen? Hallo, avrasen, hekse meg. Enda en plass! Kødde du? Jeg må ta bak... Frontflip. Chat, jeg må ta frontflip. Jeg må ta frontflip. Frontflip, frontflip, frontflip. Der da. Oh, god damn. Oh, oh, skills person. Men jeg feilet. Åh, det er ikke det jeg vil. Jeg vil på førsteplass. Men de jukser jo da. De gjør kjappere, men de må juksa. Hater jeg jukser, ja. Det er bare for å tape. Jeg så det på en min tape. Ja, ja. Da blir det en 20. plass på meg da. Det blir en sur, sur 20. plass. Ikke fornøyd. Fikk heller ikke ta en frontflip som jeg ønsker heller. Fredrik er sur. Jeg sier bare, Fredrik er sur. Ikke kult jeg at det går på 7. plass. Men, nå skal jeg si det så. Jeg er jo fryktelig, fryktelig elendig i det spillet her også. Det er ikke måte på det her. Det er ikke måte på det her. Men, i alle fall. Jeg vil si tusen takk for at du så videoen her. Hvis du likte den, så ta gjerne og legge igjen en tommel opp, gjerne og legge igjen en kommentar hvis du likte det, og vil ha mer. Ta gjerne og abonner på navnet min hvis du heller ikke har gjort det fra før av. Så får du da å følge meg på Instagram, du får ta og legge meg til på Snapchat, og så får du da like Facebook-siden min, gi deg en tommel opp, så blir jeg glad for det. Finn linka i beskrivelsen, så gjør dette så mye enklere for deg. Ellers så får du ha en fantastisk fin dag videre. Jeg skal trykke på dislike på revyen her. Nei, på denne mappen er for dårlig, jeg vant ikke engang. Snakkes i morgen, ha en fantastisk flott dag da. Ha det bra.